Universitet. Det stammer fra det latinske ordet universitas, som betyr helhet eller samfunn. Men i dag bruker vi begrepet om institusjoner som da praktiserer forskning, eller som da tilbyr undervisning som basert på forskning. Og i Norge så var universitetsbegrepet faktisk helt ubeskyttet frem til 2005. Men etter det så har vi fått hele 10 akkrediterte universitet over hele landet. Det som er så fantastisk med de norske universitetene er jo at de tilbyr undervisning på høyt nivå, og så er det gratis. Det eneste du må ut med er en bitteliten semesteravgift. På universitetet så kan du ta ulike grader. Du kan ta en bachelor, og så en master, kanskje en PhD. Noen universiteter tilbyr også profesjonsstudier, og du kan også ta et årsstudium og bare ta enkeltfag. Og noen universiteter de tilbyr også at du kan skreddersy din egen utdanning og sette sammen de fagene som du er spesielt interessert i. Og det kan jo gjøre at du skiller deg ut når du er ferdigstuderer, når du skal søke jobb. Men ha i mente at det kanskje ikke er alle fag som gir deg umiddelbar jobb etter rent utdanning. På universitetet har du mye mer frihet enn du har på videregående. Så her styrer du din egen tid, og du har ikke like mye oppmøteplikt. Men da er det også veldig viktig å være strukturert og disiplinert, slik at du får lest og forstått alle tingene du skal før eksamen. Klassene er som regel større på universitetet enn de er på videregående. Sånn at det er ikke sikkert at du blir kjent med alle du går i klasse med. Men allikevel kan det være lurt å bli kjent med noen og få en liten gruppe, sånn at du har noen å støtte deg på, diskutere faglige ting, men også finne på artige ting utenfor studiet. Og nå skal vi høre fra en som går på universitetet. Jeg valgte å studere på universitetet fordi jeg vil jo ha en høyere utdanning. Og universitetet føler jeg er for alle. Studentmiljøene på universitetene, det er noe helt annet enn videregående. For eksempel når du sitter og har et klasserom der du må være venn med dem du går i klasse med. Men nå så kan man velge litt i vennene sine og finne dem som passer seg. Da. Fordi det du studerer er jo noe dem du studerer med også like. Så mitt tips til dere er at når dere velger et studie, så tenk på hva dere har lyst til. Men også tenk på noe dere har lyst til å lære. Så da kan dere godt ta et årsstudium. Dere trenger ikke å hoppe inn i en bachelor for å bli fort ferdig. Dere skal jo studere så lite tid av livet deres, og så skal dere jobbe resten, så bruk tida på å studere når dere kan. Da vil jeg bare til slutt si tusen takk for du så på, og lykke til med karrierevalget.